Her er Kevin innifra 100 meter skogen her i Bergen. Den fantastiske, regnfull høstdag. Og det er jo sånn livet er, hæ? Etter sommeren, hva som kommer da? Da kommer høst. Og hva kommer etter høst? Da kommer vinter. Sant? Og det skjer hvert eneste år. Er ikke det kult, vel? Og etter vinter så kommer sommer igjen. Og det samme er med livet vårt. Dette livet vårt, det går i sykluset. Og jeg snakker med mange som ønsker å oppnå glede. Og det store spørsmålet da er, hvordan kan du oppnå dette med glede? Hva er det som skal til for at du skal oppnå glede? Og så vi ser dette eksempelet i dag med Camilla, så har vi en utfordring. For dette forholdet ble ikke sånn som hun hadde sett for seg at det skulle bli. Hun kjente ikke en glede der. Og når vi da finner ut hva er det som skal til for at oss skal føle den gleden, så blir vi kjent med vår programmering. Vi blir kjent med vår blueprint. Og blueprinten din, det er hvordan du ser for deg at livet skal være. Utfordringen er jo da, hvis ikke du lever livet ditt sånn som du hadde sett for deg at livet skal være, da vil jo du kunne føle en skuffelse, du kan føle en frustrasjon, du kan bli sint, du kan bli lei deg. Men det er jo her du har to valg. Enten så må du endre livet ditt til å bli sånn som du hadde sett for deg at livet skal bli, eller så kan du faktisk endre blueprinten din. Du kan endre programmeringen din. Og det er jo der vi ser at oss gjør det ofte for vanskelig, og vi tror at det er partneren som skal få oss til å føle glad. Det er partneren som skal få oss til å føle godt. Og når partneren ikke gjør det som vi forventer utifra partneren, så blir vi gjerne sinte og frustrerte. Og vi ser ikke at dette kan funke. Og dette er en stor utfordring den dagen vi tror at det er partneren sin oppgave å gjøre oss glad. For det er ikke det. Det er oss selv som må gjøre oss glad. Og der ligger igjen utfordringen når vi har urealistisk programmering. Vi har urealistiske forventninger utifra hva er et forhold. Og vi tror gjerne at et forhold skal være komfortabelt. Vi tror at et forhold skal være bare kos og kanskje en dans på rose. Men hva om også et forhold går i sykluser? Hva om et forhold går i sykluser sånn som alt det andre livet gjør som går i sykluser? Og da forstår vi at et forhold har gjerne en hensikt å pushe oss inn i en vekst. Partneren din kanskje viktigste hensikt er å pushe deg til vekst. Og det er jo da vi får det som vi kaller voksesmerte. Og der er ingen fødsel uten smerte. Så på den måten så kan vi endre blueprinten. Vi kan endre på hvordan vi ser på et forhold. Og med det så kan oss føle en glede. Og når du føler en glede, hvordan vil forholdet ditt da bli? Det er jo da igjen vi har muligheten til å kunne føle glede, selv om ikke ting er perfekt rundt oss. Selv om det er utfordringer. Selv om det er smerte. For smerte og problem er en del av livet. Det er tegn på liv. Men du kan føle glede selv om du står i en vanskelig situasjon. Så med det ønsker jeg deg en strålende dag. Lev sterkt. Og aldri, aldri gi opp.